Ja, gåan dag, Jon Edel Såmål, og velkommen til hendan kunnande tøyendafunden til Torsanar kommune. Det nå gå måned siden at førre våre lattnar nyer, eller for nyer i fer, og her vi eisne Torsanar kommune. Vi til Torsanar kommune våre til reier å sette tiltøk i versk, som heva avmarska smittospjæringsna. Tiltøk våre langt avløst tullja og tilgångene, særlige tiltøk og savnet nok gammel folk. Avmarsingar våre settar ved bussleina, spritt og æra tilhengar våre gjørdar av stålen kring byen, og lukka ved 24 ferramannaskipen, alt til tess at byrja 4 smittospjæring. Stjøtnen i kommunene hever fyllt gongtene neft og hever tidsi nei og stiene, så kvart tørver hun være at tillega tiltøksene. Nå leta førjar så varliga oppatter, og nok var tjenester i Torsanar kommune leta eisni opp. Og let meg legge dette av at det vi gjør i Torsanar kommune alt i samsvære vid tilmeldene fra landsmyndighetene. Da det er sagt, så vil jeg legge træt at månande lettere at ta resolutter avgjører og lukka nyer, skalka luknar til tessa lukka av for fortjentene, enn til å lete oppatter, så vi vet ikke hva fortjenten for å leipa av. Men så eller så skal samfunnet lede oppatter, og ta det enda mer områdende at være væren, og ikke ta åra fire, og fylte tilmeldene fra myndighetene. Løkmever malte kommunen til å lete delstående øke varlige oppatter, det vil si bøkkestover, badnagærer, fritidskoler, omframt at utratterkappinger at å kunne fære i gang, fra 19. mai at råkna, og det vil primært det som er som kunnande fundet for å snikva seg om. Det går utrattar øke først, av tog at kappingene at å kunne fære i gang etter 19. mai, har spurninger og stundet seg opp vendingar til at de ymse felene kunne fære fram i Hattelen og Vattelen i Torsanar kommune. Vi bodjande Hattelen og Vattelen til Torsanar kommune, så skal alle utrattar innandora og utandora have en godkjenta vedlegging fra koronarådgivningen til landen, og Aron hese sleppa at venja. Kappingarli som hava kappingar fyrir framman, og Aron som har frutøyna, få fyrsta rett til Hattlenar og Vattlenar og hese fyrsta tøyarskeie. Tja nøkru utåttagreinen greit at ongen kapping verur, de sleppa stått at ikkje byrja venningsna atur enn. Men få hese godkjenning fra koronarådgivningene, så være stova tidsen til når hese atur kunne sleppa inn i Hattlenar at venja. Sagt vi åren, først det kappingarline som har første raffesting, så gjerne det fremste linje til felånen, som etter godkjendere vedlegg fra koronarådgivningene kunne få adgang til Hattlenar. Vi færre ikke smålåter vi hver utrattergrein ser, til ikke øtlen ikke greit hver atlaner og mannagång til vera. Åren vendingar byrja skal stånrun utratteranlegg som omsider utratterøkja, hava omstøver av skipa stundna funksjoner, samsværande vedleggingen fra smitteforebygging, og det vil si regnføre og anna, og andre slipper i gang for en utratteranlegg i Jotta Heson. Private brukare og allmenningen annars slipper ikke å bruke Hattlenar enn, først som utkante eller avskårer. Allmenningen slipper heller ikke svimjøtlen å svimja, ta hun første lige havner svimmefella finner godkjenning fra koronarådgivningene å byrja sånne vending atter. Om frals- og utratterfelene har skipet vendingar av Torsbreit, ja, så vil det stått for allmenningen om tætøyarskeie. Flyter vi dokken over til delståndene, så det her lattner opp i det samsværende leibeiningene som koronarådgivningen har lett kommunen. Kommunen skipet i siste vike for tilmelding, så tilber til enstaka delstånden at fyrreika tilbøye. Omlai 40% av bøttene i vøkkestove, badnagæri og fritidsskola det tilmelda, eller 855 bøtten av omlai 2200 bøttene som i skipanen. Det mestjer at det en stor tørver til foreldrene å få bøttene anseie, så at de kunne komme atter til arbeids. Enda leierne har sammen med delstående leierne og starfolkene lagt nok fire
at hetta skal bæra til så godt som overhøvet tilber, og ta eier til verilig rås oppe på det fire. Hette det troblar omstøver til tikkun at arbeida under. At hele ikke hakre enn 40% umidjal, gjør det mulig at løse oppgavene. Underfarna vika har vært omfavnende tilgang av skipa tilbøye. Kommunefellet hever sammen med kommunen samskift ved koronarådgivningsene, omvedlegningsene og krøven annars til smitt og firebygging. Samstående som nonfrivillige virksomhet skal tilgjøres nødje omstående. Vedlegningen fra koronarådgivningsene smittefirebygging av dagstånden og skolen ikke en fasittliste og på alle hoksende støver og kjøkken en dag, men det å hjelpe anpå til stånsleieren å skipa sitt virksomhet av stånden. Spørningen stinker seg opp en av veien, hvordan er det neste veke, eller når kan neste tilmelding fære fram til dagstående plass. Her vil jeg si at vi skilter at gjøre stånden høve å melde atter til kommunene om hvordan nåværende virksomhet rigger, og hvordan omstående i stånden og har hun støvet ved tiden til at jeg har flere bøten inn. Og i det har vi lært 855 bøten færre atter av det stånd. Det en stor arbeid å legge av leslene, det en stor arbeid å legge av startfolkene, det en stor arbeid å legge av foreldrene, og en stor arbeid å legge av kommunene. Tog skal man innelig avheten være av landsens myndelager om at herre etterlidet og krøvene til ferande til ferger, og til omgående områder som just nå vil lete væreslige landet oppatt. Alt annet uforsvarlig. Jeg skal nevne litt sint vi eldre og ikke eisene. Det så leis at kommunefellet har sendt fraboen om at tilmeldene av eldreørsene standa vi fram til 8. mai. Dette tager vi til Torshavn kommune under vi. Nå landet leder væreslig oppatter det tess mer områdende at vi velger okkara eldre borgere for smitte. Jeg vet at dette en tro på støv for mange, og familier vil avskåren for å vite syne. Takk for at ditt øde syne så stort forståelse og jeg ser at tro på støvet, og jeg vågner så innerlig at dette ser bedre ut etter 8. mai. Det en årsak til at vi framhaltende vilja velge okkara eldre borgere, så vi til at landet vil lede opp, og vi til at kommunen som en stor pastor i det første samfunnet og leder væresligene opp, det større tøtning hever det å velge okkara eldre borgere. Og vi søtter ikke avleggene av timen avtøkene som vi har gjort nå, for en dog ikke en i første dier. Det årsaken til at vi melder framholdende til at det var tilmeldende galtende av eldreårsene. Vi skal nevne litt sint vi ferramanneskip og Torshavn havn. Åren korona høtte 2 skip og fra at de kom i havnene i år. Første ferramanneskipet skulle komme av havnene 16. mars, men det ble avlyst. Neste ferramanneskipet skulle komme 18. mai, det eisene avlyst. Det flere ferramanneskip som har avlyst i sommer, men ikke ødel. Tog skal det være min innlig avheten av landstøy om å melde greit ut at forpå vil sett for ødel ferramanneskip som kommer til landet i år, så greier regler det for ødel. Det noe stort tiltak som det for framman i Torshavn kommune. Vi kan ta Ålasøkene først. La det være pura greit at Ålasøkene akkurat tjåar hatt og verer i år. Hun verer nok at sindre øvelsene enn det som hun krever oppleva før, men jeg kan love øtlom føringen at vi får få en god Ålasøke til at hun verer øvelsene enn det som vi kjenner henne. Flaktashalte stendet for framman, det har vært varspa ut, og det har vært ikke så løs at det blir til å savnes en stor fjøld av vakten som det pleier, men jeg kan love til at bøyren verer vel prutter og skrutter ved det førske mørkene. Samfunnet fer nå etter og i gang, og det har Torshavn kommune eisene. Vi røyner av øtlån alve å ha
gongt i kommunene, så alt ikke stekker opp. Så det kommer en tøy at av korona, og alt det som vi gjør nå, kommer å ha stor tøtning for hvordan vi kommer bort ur kreppene, eisene en eventuelle boskaperkreppe som stender for døren. Det politiske arbeidet har ikke blitt stilt, men har ikke fyrt seg som vant. Tog i nete har begge nevndafunder og byrådsfunder har vært i hilden. Vi har standet sammen her vi føringer mekna å ha temarhalt av støvende ved smittospjæring, stånar, myndelager, starfolk og øtlentheimer vitale økene. I alle føringer eier store takk for at ha litt i fela og steg sammen og hese sera og vanlig og tro på tøyen. Jeg er ferdig at nøyde høve å takke øtlentheimer mange starfolkene i kommunene som gjør et meknar arbeid og hese tro på tøyen. Starfolk innan eldreøkje, helseøkje, dagståendeøkje, renovasjon, tilbygging og andre starfolk som har som døven arbeider under ovanlige troplån omstøven. Stora takk til dere nødvendig. Nå for 300-årsjåren Tjåkon i Torsjana kommune, Johan Peter Hense, er greia å se nærre fra hva det er for tilmelder og tilrøyninger som er i at det er stående økene omframt hva det hender i kommunen i annars, hva vi bruker mentene høle. Ja, takk for det. Jeg skal som sagt først prøve i det som øke, ta nå stående har valgt jobb etter, og nækka om mentene som har blitt rettelig stilt, men nå leter akkurat til på så opp etter. Som borgarsjøren greier fra, så har alle dessånner og frutjørskoler skipet seg og gjort mange ganger for alle virksomheten. Så at minka verer om smitt og spjæringsene, samsvarende vedleggingsene fra korona-rådgjøvingsene. Og vedleggingen hun er her, til dessånner er luknende i gjørt for skoler. En vedlegging reisen gjør til foreldrene, og ligger her, og reisene som heter allmenn og heimannsyn til Torsjana kommune. Skoler og stående har så kunnet stærfølsene foreldrene om hennes vedleggingar, og hvordan einsteg stående har kjipet seg. Men jeg færre meg stærlig å melde til at alle foreldre kunne se vel og virkelige om hennes vedleggingar, så var det alle vi til å gjøre omstående så optimale som tilbyr. Vedleggingarna løser sjukene og sjukeerkjennende, og hva man som stærfolk foreldre skal gjøre om ildkrone om smitto. Vedleggingen greier reisen fra tog at arbeidet er smitto firebryggjende, med landet til velkjente røyne om at vaske henter og halte frastå. Her fremt er det tilmeldt til utøkelig tiltøk av stånene som firebrygja smittespjeng. Dette fevner med landet om støvene ta bøtt være kort og stån, eller være hentet, om frastå med stærfolk, ens vel og med foreldre, så at folk ikke stikkvast sammen. Eisen er vedleggingar og nærvero mellom stærfolk og bad. Parster oppgavene til kommunene som arbeidsgiver er å verja stærfolken mot smitto, og ta bøyen om at stånene skulle lette opp etter, har mange vært ørkjemd om hvordan man kan ha omsorgen for badene i frastøv. Dette er jo normalt i ødel og nomsfrøylen arbeid og dagstånden. Men vedleggingen sier om dette at det er ikke mulig til stærfølt å slippe undan fysisk sambandet ved bøttene, og at dette eisen er i leie, men trykker skal rent reinføre, og det var fysisk samband ved så fabøtt som mulig. Om fremt her til krøven til reinføre, så har stående eisen skipet fastar badna bølkar, og vimmelig er at disse badna bølkar er der som og eisen til bøttene spiller sammen i frytøyene. Et tilmeld i reisene er altså nekk virksomhet som gjørlig ganger fyrer seg utandora. Man kan så si at vi er heppen hese vikene vi er vekkere, ser ut til å bli godt. Og bøttene er vanlige skjønnelige i bøyermyndene, men kanskje at de være oppe at de skjønneligere neste tøyene. Så tøy er eisene anser etter bøttene og i ferslene. Krøv er om at skulle vaske hender til at de kommer stånden og til at de er kommet hjem. Hendene skulle vaskast ofta, minst eller annet på en tøyme. Bæg av vaksne og bøttene. Eisen til bøttene snusser har vært vese eller annars trønge til å vaske.
Starfsfolk av eisen økt krøv til regnføre, eit nå om de færre middelstover, etter at de har gjort bøtten av VC og så videre. Vesene skulle vaskes jevnan bor, og et kontaktbor, eller kontaktpunkt skulle vaskes, og sprittes minst 4 om dagen. Leikur skulle eisen vaskes flere 4 om dagen. Og når tiltøkker i eisen som ikke kan nevne alle her, det blir til å lese det i vedlengen, og annars får man opplysninger eisen fra ståndsleislene. Stånene har kjipet seg etter synen fysiske omstående. Alle stånene er ikke lykka, alle gjør at vi helt ikke alt helt eins. Men alle gjør sitt aller beste. Vi har minket om smittevantan og kjipet godt nomsrullig tilbud til bøttene som omstående når ene for løyva. Lukas nek som starføkker er glad om man sørger bøtten i atter, Lukas ivande av mångt her være, nå stånene lett opp atter. Hette er pura naturlig, til avbyrden stor. Ivades kunne foreldre eisne ved storen, her er røyen av fylgja tilmeldene, og annars at tåsa vi stånsleieren. Stånsleieren, eller stånene her, har vi havenfrant finnes lot i en særstakkere tilbygging som kommunefellet stendte 4, bæg om salafrøyelige vedleng, nomsfrøyelige vedleng og løkfrøyelige vedleng. Skulle til tørver og tøy. Men først og fremst det er tøytning, at vi da ansett hver nøre om noen sjølven. Virksomhet så byrja nå, som borgarsjøren eisen sier, kommende dagene for å vise hvordan det er for å genka, og vi for å fylle gongtene, og at ettermøte eisen sammen vi korona-radgjøvingsene, og har en nødsti ved å tidsen. Og vent når noen, så leder bojarboka savnet oppater i det, men vi kjørte om virksomhet. Vi stod ber nå til at leta lanta bøker innatter og henta bøker som bøylagt her om nettet. Der gjør man av heimasøyne bbs.fo. Og blir best nyeste hatt, og for først best med klokken 11 i fyrstan. Og i mest av leie 5 brukere kunne være inne i sen. Lesestøven av nyeste hatt er ikke åpen. Musikkskolen er reisende ved nekmester av de tiltøkene som har vært i samband med korona, og framvis ved ødt nærmengundervisning om nettet. Alt bølkaspel, orkester, kår, luknande konserter er framaldende avløst. Pråtøker vil ha tikkner om nettet, ødelføren flere av dem, og er vil ha avløst der, men ta få nærmengan i stegen et årsmed. Ikke allmänt virksomhet vil heldre i mentan av rølen til kommunene, men så Røye, Perland og Finsen. Men heldre vil fram vid konserten som har vært og i den røynen og som vil ha strømt der. Eisne vendinger høler til tånlega bølken og kåren til vil heldre ikke lett oppe til fyrbils. Og smien Luttelvøk som har framsyninger her i eisne stank fremaldant. Hatta var lukka som mentan av det. Ja, takk for Jan Peter. Så vet du ikke om fjellmidlene her var ankra spurning, eller på at veier. Talja bøttene som er i ansing, nevnte du et talje 855, og talja var som at det var et loft da, altså tog til sette spurningar om hvordan det får gjøre vi vil ikke å få at øke om ansingsene. Kan du lukke Antal Annika eller Jan Peter forklare hva det er, hvordan snakker bøttene være ansa og løtene, hvordan har det loftet hvordan snakker ansa? Ja, det er således at dere valgte at her var 2 omfør at melda til, men det var ikke noe loft sett av første omfør og foreldrene kunne melda til. Det var så bare at det var 805 som melda til i første omføret. Faktisk er det hakre tal enn jeg har vantet, så det ber ikke få bo om at folk vil slippe at til arbeids. Men det ble ikke sett noe loft, så at her er nok den reelle tøvrom på nå. Men jeg husker for at jeg var ståndsleslene og starfolkene her ute, er mulig for tidligere virksomheter som hørte Jan Peter greia fra, så er det ovanlige troplar omstår til stånden av virke under alt det som man skal forholde seg til, av tilrøringen, av regnfør
og øren, så jeg halte at det er rymelig at vi gjør dem en mulighet til å sitte hvordan det her nå rikker. Ber det til mål, det forsvarlig, eller må gå bo igjen av løt. Og vi har jo eisen finnet tilmelde fra landslagsmyndighetene at vi skulle lette væresligene opp, og vi ønsker ikke at det kan noen åra fire. Alltså man säger omstående eller plasskapaciteten jag sen tänkte jag hur man skipar sig stånd någon det går så väl mot andra men det samma är faktiskt skallan i Islands skolhusen att barnabalkarna kräver större plats än vanligt. Så på ett land touchpunkt vi tar med väl som nu är så roma stånden faktiskt i botten. Akkurat hos det kan ta vidare switcha. Men det är så som vi kommer switcha nu och nästa vecka kvart här 40% hur det är. Det är imest eisene fra stånd til stånd om, altså sommer har ikke sånne gått inne, ikke 4%, onker er faktisk om 4, kanskje mer enn 30%. Skolene er det faktisk på 30%. Her på man balkene, eller flokkene rundt, ganske 2-3 balker i trim, imse stoven. Så plasskapasiteten kan bli avgjøring hvis vi skulle halta fast i seg vel lengene. Vi vet ikke at det så flere lærere kallar til arbeids enn til vanlige og til innskolingen av skolen? Jeg vet ikke om vi skolen, og det tar skipet skolelæsene selv, men vi er altså kallar til mot det som nå ikke er naturlig arbeids, selv om badnatal er så lagt som det er. En helt annen spørning som mange vi til at endelig har lagt fram ved det er hvor vi er her i Kongshødl og det Vesterbridge. Torsland kommune er til, man sier, som eier flest høler og i bøynen i høver, og korsene velger til å fære ut til en privat utleier, nær sagt, at halta en tøyndafond for 3 journalister. Er det for å stola just og visst som reker etter her høle, eller har det ikke mulighet for at halta slik en tøyndafond oppe av Vaklen, eller i en av skolen, eller i Finsen, eller i en av mentene høle? Ja, man kan säga att det är bäg 2. Det är dels för att ståla och det är dels för att det här är ett fantastiskt hölle och här är rumsått och man kan sitta spjatt så det är bäg 2 kan man säga. Vi har varit i hölle själva till slätt men vi tänkte att det skulle vara här ute, ja. Att det valde att bruka pengar på att hålla tøyndafond för sin fyra journalister? Inte för trimla för journalister, men för allmänheten så det här blir resten varsågod. Ja, det spurningar? Det blir eisen til å spyrja 18 her bare leieren for eldreøkje, Eifri Jakobsen, og eisen Peter Mitten som samskipper fra USF, innbund til hva annars hender av idretterøkjen, og hva støven til at de ser samband som jeg vet i løtene vi, eller i samrøyning vi i koronarøkjen om tiltøk og kappingar og annet. Ja, hvis det ikke er flere spørninger, så får jeg takke for hentet tøyndafonden, og takk for det tid som møtte opp. Og fremholdt at det er en god dag, alt sammen.